Velkommen til Kingston upon Hull, home of the Tigers. Men hva vet du egentlig om byen ved elven Humbers bredd? Hull er en gammel by, etablert allerede i 1299 av kong Edvard den første. Cirka 273 000 innbyggere. Skipsfart og fiske var i mange år viktigste inntektskilde. Hull er britisk kulturby i 2017. Hull har en spesiell tilknytning til Norge med mange handelsruter opp gjennom året. Men i perioden 1836-1914 var byen første stoppested for mange nordmenn på en mye lengre reise. Den 4. juli 1825 reiste sluppen Restaurasjon fra Stavanger med kurs mot USA, og var med det første båt med norske utvandrere. Fram mot første verdenskrig reiste over en halv million mennesker over dammen for å søke lykken. Og for mange av dem var første stoppested her i Hull. På grunn av sin maritime historie og tette bånd til Nord-Europa var Hull et naturlig sted å stoppe på veien vestover. Men forholdene for de som reiste ut var ofte forferdelige, der de var stua sammen under dekk. Sykdom var vanlig. Fram i Hull fikk mennene gå i land, mens kvinner og barna måtte holde seg i båten. Den lange og tøffe turen over Nordsjøen hadde ofte tatt på for de reisende, som var desorienterte når de kom i land. Og et lett bytte for de mange svindlerne som samlet seg her på kaia og tok imot båtene som la til kais. Det finnes mange historier om nordmenn som gikk i land, og så ble de møtt av de lokale som sa at nå var de fremme i New York. Og så svindlet de for alt de eide og hadde. Og når jeg ser på bilder fra New York på den tida, og kan tenke oss hvordan det var her i Hull på den tida, så er det jo ganske lett å forstå at noen gjør den tabben. For å ta vare på emigrantene ble et kontor satt opp i det som er denne puben nå. Her ble alle registrert og gjort klar for turen videre. Det er viktig å holde utvandrerne separert fra de lokale. Først og fremst for å forhindre sykdom, men også mer svindel. Så alle ble ført i samlet flokk opp under gatene til neste stopp, som var togstasjonen. Ved togstasjonen måtte de ha et sted å stue vekk emigrantene, så denne bygningen ble bygd for å huse dem helt til de kunne gå ombord i toget, så tok de med videre til Liverpool. Dette er altså rommet som emigrantene oppholdt seg i, og ofte måtte de være her i flere dager i strekk før de kunne gå og bo i togene. I dag er det mye hyggeligere, for nå er det en supporterpub for Hull City Tigers. Siste stoppested for utvandrerne her i Hull var perrong nummer 4. Som en slags perrong 9¾ i Harry Potter, var dette perrongen som tok de til det forjettede land. Og det var ikke bare nordmenn som reiste. Folk fra hele Skandinavia, Tyskland og Østeuropa hadde Hull som første etappe på sin reise vestover. Over 2 millioner mennesker kom gjennom byen på vei til USA.